Ja. I det nye statsbudsjettet så legges det opp til at pappapermen øker med 4 uker. Ja. Hvilke konsekvenser vil dette først og fremst få? Ja, det vil jo få store konsekvenser for næringslivet, naturligvis. Og det kan du godt si at min mor, for eksempel, ja. Hun hadde jo aldri tolerert at min far hadde vært hjemme så lenge. Nei. Og som vi sier som på tysk, altså, fragen sie, nicht mir, nur. Men da ville kanskje sagt at... Nei, jeg tror ikke det. Der fikk du den!